Ja, de prosessen har jo pågått noen måneder, og det begynner å bli en del praktisk erfaring med bruk av City Portraits-metodikken, også på nabolags- eller bydelsnivå på Grønlikaia. Så det som nå skal skje er at vi får en liten erfaringsrapport i form av... Ja, de prosessen har jo pågått noen måneder, og det begynner å bli en del praktisk erfaring med bruk av City Portraits-metodikken, også på nabolags- eller bydelsnivå på Grønlikaia. Så det som nå skal skje er at vi får en liten erfaringsrapport i form av tre innlegg fra ulike deltakere i den tverrfaglige arbeidsgruppa som har drevet prosessen fremover. Og spørsmålet er da om det er mulig å bygge sosialt inkluderende en ny bydel på Grønlikaia innenfor rammene av jordas tåleevne. Og dem som skal svare ut det er Sia Karlsson, arkitekt fra Rodeo Arkitekter. Det er Thomas Bøhle Thorsen, som er seksjonsleder for vann- og miljøteknikk i Eriksen og Horgen, nylig oppkjøpt av Multiconsult, og Amund Schweder, plansjef i Hav Eiendom. Og dere har forberedt en felles presentasjon, så vidt jeg vet, så da er det bare å sette i gang. Her kommer Sia. Så ordner dere selv på rekkefølgen på innlegget. Kjør på. Hallo. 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 Ja, jeg heter Sie fra Rodeo Arkitekter. Jeg skal si noe om hvordan vi arbeider med sosial bærekraft under rammeverket til DEAL, Creative City Portrait. Ja, vi vet at det er Maria viste de fine portrettene fra Malawi, fra Norge og Kina. Det er godt å være norsk. Vi har et solidt sosialt fundament. Vi har rent vann, og barna våre går i skole. Samtidig så ser vi, og vi har hørt under denne uken egentlig, at det stor stille spørsmål til er fjordbyen for alle. Trenger du et stort arv og to foreldre som betaler for å få deg en bolig og husrom på første rekke? Og når vi snakker med ungdom fra Tøyen, så sier de at fjordbyen er ikke for oss. Helst har vi ønsket oss McDonald's. Der kan vi arbeide, da har vi en arbeidsplass. Der kan vi møte våre venner, og vi får spist rimelig mat. Når vi sitter her i dag, så ser vi en utvikling som har gått i ekspressfart. Vi kan se og føle på at vi har blitt en by ved fjorden. Vi har blitt sjøfolk og litt mer urbane. Vi kan se resultatene av planlegging og utvikling under 30 år. Samtidig som fjordbyen har noen av de mest demokratiske byrommene i byen, vi har Sukkerbiten, vi har Operastranden, så ser vi også hvordan overdesignede bygg og byrom alienerer. Og vi tror at med den læringen vi kan ha av det vi har gjort nå under 30 år, så kan vi også tørre å teste ut nye metoder, ny praksis, for å få til enda bedre resultat, enda bedre løsninger, som bedre ivaretar historien, naturen og det sosiale fellesskapet mellom bygningene. Det er derfor vi synes det er ekstra spennende å bruke og tenke rundt teorien til Kate. Så diagrammet her er
visar tematiken vi har diskuterat under våren. Det har varit en samarbetsgrupp som Marie till dels presenterade med rådgivare, resurspersoner, både från forskningsmiljöer och rådgivande firmor. Och vi har diskuterat social bärkraft både som ett folkhälsa ur folkhälsoperspektivet och ur perspektivet att vara tillknyttet emotionellt och fysiskt samfundet. Hur vi har en rättfärdig tillgång till arbete, bolig och tjänster och hur vi följer oss anerkänt och del av fällskapet. Och som vi har fått presenterat många gånger så är ju ett viktigt element av arbetet är att se byutveckling lokalt också i ett globalt perspektiv. Och där har ju påverkningen vår självklart olika utsträckning och det vill den också ha i ett lokalt perspektiv. Och för Grönlycka så är det viktigt att se att det inte bara är ett område gott nog i sig själv. Det är en viktig del av nabolaget runt Sörenge. Det är en viktig del av bydel Gamla Oslo. Men det är också en viktig del av Fjordbyn och Oslo i stort. Så vad ser vi för tendenser? Här i Norge så har vi lav självförsörjningsgrad i förhållande till mat. Vi brukar massa pengar och resurser på att rensa vattnet vårt, men vi har vatten i kranen och vi har mat på bordet. Det vi ser är att boligmarknaden blir mer och mer segregerad och vi har utfordringar med ensamhet och mental ohälsa. Hvis vi tar de globala brillorna på oss så brukar vi produkter som biodiesel som ödelägger regnskogen. Vi brukar kobolt i batterierna våra till telefoner och till elbilar. Som där det 20% egentligen av råvaruuttaget är görs i hantverksgruvor. Det är egentligen gravda tunneller där det är extremt stor risiko för skador och dödsfall för arbetarna. Vad kan vi göra? Vad kan vi göra bättre? Detta är det vi ser till höger är ett utsnitt från en diskussion och en workshop ett workshopformat som är i Miro som vi har brukt för att diskutera utmaningar och möjligheter. Som Indira sa tidigare så är ju inte Create City Portraits en spatial model och något av det arbete vi har jobbat med är ju att se hur man kan ta en överordnad teoretisk modell ner till något som har handgripligt på ett byområdenivå. Det vi ser i förhållande till social bärkraft är ju ofta att det kanske inte är de fysiska lösningarna eller tilltaken som är de viktiga, det är det kanske de organisatoriska. Det är de driftsmodellerna, det är kanske de enkeltpersonerna man tränger få på plats som kan driva de tilltakerna och de önskade möteplatserna man vill etablera. Till vänster har jag satt upp några exempel på diskussioner som har och temar som har kommit upp. Bland annat att Oslo kommun är en nyckelaktör i det och etablera
ett nytt en tredje boligsektor som fungerar. Och vi ställer oss frågan hur ett samarbete med kommunen kan vara, hur kommunen och Oslo kommun själv kan vara en drivkraft för att få en nytt boligtillbud på plats. Vi ser också i Amsterdam och i de workshoper de har haft tidigare att när man snackar om trivsel och hälsa eller trivsel och hälsa och det har det gått, så är det ofta naturen, det är lokalklimat, det är dagsljuset, det är de kopplingarna man gör till miljöer runt sig som är en viktig del av det att uppleva och ha det gott. Och vi tror att det är fokus på naturbaserade och lokala lösningar som också bygger upp under ekologiska gevinster vill vara viktigt att ta med sig vidare. Och så ett punkt i förhåll till det globala perspektivet och hälsan för de arbetarna och i de producerande verksamheter är tidsaspekter. Och det handlar om att vi ser i utvecklingsprojektet att tiden gör att vi kanske inte jämbrukar eller ombrukar i lika stor grad som vi kunde. För det är lättare att köpa på hylla. Korta tidsfrister och leveransfrister för underleverantörer gör också att arbetsförhåll för de arbetarna blir dåligare. Så ser vi på det som handlar om att vara tillknyttet. Vad ser vi för tendenser? Det handlar om både fysisk och emotionell tillgänglighet. Vi ser att i Fjordbyn så är det stor plats via ett högkultur, kanske lite mindre till det folkliga behovet för populärkultur. Vi ser att det är stort fokus på cykel, ökning av antal cykelresor. Vi ser samtidigt att Ruter inte planlägger någon nya båtruter i Oslofjorden. Globalt sett ser vi att råvaruindustri får stora konsekvenser för både transport och lokalsamfund. Och vi ser att lokalt kulturarv kan gå tappt. Vad kan vi göra bättre? Delkulturen, det att dela allt från cykel till hus till utstyr, har ju både ett fällskapsaspekt och det viktiga punktet att reducera förbruk. Vi tror det vill vara en viktig del av utvecklingen på Grönningkaja och stötta upp under en delkultur. Det att tänka nytt i förut byutveckling handlar ju också om att experimentera och nytänkning, och vi tror att kunst kan vara en väg att gå vidare i förhåll till inte bara då som pynt på kakan, men som en del i det och tänka medvirkning och byutveckling på Grönlika. I förhåll till det globala aspekter så kan man ju se hurdan kan man få nya vänner, hur kan man utveckla kunskap, hur kan man relatera till ting som sker andra städer i världen. En lapp som kom upp på detta läret var: varför kan inte Grönlika bli en fadderbydel? Mens man ser i Fjordbyn och kanske i Oslo i stort, egentligen i Oslo i stort och generellt, att man snackar mycket om bolig. Det att bo är viktigt för politiker, det är det man diskuterar i stora planutvecklingen, hur man får plats med mest bolig. Det man ser att en annan minst lika viktig nyckelfaktor är arbete och intäkt. Och vi vi tror att det vill bli
det nästa det vi vill det vill i stor grad fokusera på efter den stora bolig-bölgen vi har nu. Vi ser i Fjordbyn att vi har få utdanningsinstitutioner. Vi ser att de stora kulturinstitutionerna som var träckplåster för både utvecklarna och för befolkningen. Mens vi ser på Sørenga att det är beboeruppror för den barn- och ungdomsskolan inte har kommit på plats. Så vad kan vi göra bättre? Vi tror att sysselsättning vill vara ett viktigt nyckelord, att vi måste fokusera på det både när vi planlägger, när vi bygger och under när byområdet fungerar och står. Vi ser att byrummen har ett potential att fungera som för stadsbaserad läring, att vi kan bruka både bygg och byrum smart i förhåll till läringsaspekter. Vi tror också på ett globalt nivå att det och synliggöra de som producerar och de som bidrar in i byggeprojekt vill också ge en större närhet och förståelse för de materialen vi faktiskt brukar. I förhåll till det och okej, då tar jag det väldigt fort. I förhåll till det och styrka och inkludering i samfundet så ser vi att det är ökande sociala skillnader. Vi ser att någon grupper inte känner sig hört, inte känner sig delaktig i byutveckling som den är idag. Vad kan vi göra bättre? Vi tror att vi må anerkänna alla människor. Vi må anerkänna alla som är delaktiga i byggeprojektet och det som Marie var inne i, att ha en nullvision i förhållande till social dumping, för exempel. Du ska följa det att du har tillhörighet och vara del av utvecklingen oavsett vilken roll du har. Vi tror att Grönlika kan fungera som lokalekonomisk pilot. Ekonomi har varit ett tema som har tagit upp tidigare. Men vi tror att hvis man allerede nå tänker ekonomi som en möjlig experimentering och tänker budget i tidig fas, så kan man få till ting man kanske inte trodde. Vägen vidare. Vi tror goda analyser, goda medverkningsprocesser, post-it-processer och ett ytterligare fokus på att kosa oss. Sånn. Ja, jeg heter Thomas Thorsen, jobber i Eriksen Horgen og har vært del av arbeidsgruppa for deg, Grønlikaja. Jeg skal si litt om det økologiske perspektivet i workshopene vi har hatt. Altså, hvordan kan Grønlikaja planlegges, bygges og driftes som en kretsløpsby, altså det globale perspektivet? Smultringen vi har brukt i workshopen, det tar da utgangspunkt i elementene vann, land og luft. Og under hvert emne i sirkelen rundt da, har vi vurdert utfordring og mulighetsrommet som ligger på Grønlikaja. Og Grønlikaja er en bydel i en by i verden. Det er vårt utgangspunkt. Så både utbyggingen, driftingen og livet til de som skal bo og arbeide der, vil i en eller annen måte påvirke
globalt innenfor disse ulike emnene. I forhold til klima så vi jo representert av verdensborgere som har det høyeste, noe av det høyeste utslippet per innbygger. Og det jo ikke bare de lokale klimagassutslippene det står for, det i veldig stor grad importerte varer i form av både i forbindelse med utbyggingsprosjekter, importerte byggevarer, men også det private forbruket, så ligger vi på cirka 45% av de klimagassutslippene i utlandet. Og det gjelder jo ikke bare klimagassutslipp, det gjelder også luftutslipp, luftforurensning. Og der kanskje i enda større grad flytter vi på en måte utslippene våre til andre deler av verden. Det jo andre land som kanskje ikke har de samme strenge miljøreguleringene som vi har i Norge. Når det gjelder avfall, så det jo i noen grad også en problematikk med avfall på avveie. Særlig alvorlige konsekvenser har vi jo med elektronisk avfall som ikke blir håndtert skikkelig. I forhold til land og landstransformasjon, så metaller og gruvedrift åpne dagbrudd en stor utfordring globalt sett. For eksempel så utgjør bauxittvirksomheten i Brasil i 2014-15 så utgjorde det 10% av avskoging i Amazonas, Hydro Aluminium, største aktøren der. Tilsvarende landkonflikter i India, dagbrudd for bauxitt, som fortrenger jordbruksland og bønder. Så det en del av det globale problemet, det vi trenger for å utvikle byer og boliger i Norge. I forhold til vannforekomster, altså vi har et enormt vannforbruk i dette landet her. Vi tenker kanskje at det gjør ikke noe, vi kan la vannet stå og renne og pusse tennene, vi har nok vann. Men det vår naboer i Danmark bruker da 100 liter per person per døgn, mens i Norge bruker vi 180 liter. Og dette her skal prosesseres, det skal gjennom vannverket, det skal brukes kjemikalier, polymerer, metaller. I tillegg så skal det tilbake til avløpsnettet vårt. Det skal renses. Nå det bygd et renseanlegg, eller altså bygd ut renseanlegget på Bekkelaget som ligger rett bak Grønlekaia, med en kapasitet for Oslos befolkning fram til 2040. Men altså det basert på vårt vannforbruk i dag. Det basert på disse 180 literne. Vi kjenner også til reservevannforsyning i Oslo. Etter hvert et enormt kostbart prosjekt, også basert på det samme størrelsen, de samme faktorene, den jevne Osloborgers vannforbruk. Det har vært snakket mye om den økologiske tilstanden og det marine krisen og økologiske krisen i Oslofjorden. Overfiske og bunntråling vet vi et problem. Vi må heller ikke glemme at altså Oslofjorden også en del av havet. Vi har gytende laks som gyter i elver som renner ut i Oslofjorden. De har sitt oppvekstområde ved Færøyene eller kanskje helt i Grønland og vandrer over store avstander. Også ørret, kanskje mer lokalt basert, men også kan vandre over store avstander. Så hva gjør vi? Dette bare et lite lapputvalg, post-it-utvalg fra vår workshop på avfall. Vi mener jo at det mulig, det må være mulig å programmere en ny bydel for en mer bærekraftig livsstil. Altså tilrettelegge for ombruk, gjenbruk, næringsvirksomhet som støtter den type tiltak. I tillegg ha en robusthet i selve utbyggingen som muliggjør gjenbruk, og at selvfølgelig sirkulariteten i dette som en gang skal brukes noe annet eller rives for den saks skyld, hensyntatt. På ressurssiden, jeg nevnte jo dette her med det med importerte kortreiste råvarer, men for eksempel dette med vannsparende tiltak. Vi vet jo det mulig å bruke mindre vann.
Vi har mulighet til å ha separata avløpsstrømmer. Vi slipper jo enormt mye vann ned I avløpsnettet vårt, og så blander dette da med forurenset overvann, industriavløp og så videre. Med mer lokale, kompakte løsninger har vi mulighet til å både ha kontroll på vannforbruket vårt, ressursbruken til vannrensing, men også muligheten til å gjenvinne næringsstoffer I avløpet, som også knapphetsressurser på verdensbasis, fosfor for eksempel. Så vann og hav, hva gjør vi? Ja, jeg nevnte dette med separate avløpsstrømmer, gjenvinning av næringsstoffer, men også dette å skape marine habitater, og kanskje dette Grønlikaia kan bli en læringsarena, altså marine habitater I urbane sjøområder, kan det bli på en måte et godt eksempel for sjønære byer I verden. Og så skal vi se litt inn I den lokaløkologiske linsen, så hvordan kan Grønlikaia gi livgivende funksjon til sjø og land, mennesker, dyr, natur. Vi har altså den lerretet vårt igjen da, med litt andre emner ute I kanten. Bare litt grann, nå har det vært snakket mye om hvor Grønlikaia ligger, men vi har jo da sjøen og havnebassenget, og denne marine ødemarken som nå omtalt som denne pågående økologiske katastrofen. Men vi har også et veldig rikt og biologisk mangfold på øyene og en del strandområder I Oslofjorden. Dette var jo en gang det livet, naturen som vi også hadde I strandzonen. Langs Grønlikaia og andre steder. Og så har vi da Ekebergskogen. Og dette her da et meget spesielt og rikt, en rik biotop som ligger I en sørvestvendt skråning. Denne ble altså vernet I 1889. Den gangen kjøpt av Kristiania for å sikre denne her for allmennheten, og det skulle bevares som en skog. Det skulle ikke ødelegges av utbygging eller kostbare parkstrukturer. Og dette jo egentlig Downhill Economics fra det 19. århundre. Så her noen har tenkt tidlig, så må man også tenke ikke bare 30, 40, 1 eller 2 generasjoner frem, men kanskje 150-200 år frem I tid. Hvordan skal vi sikre dette for fremtiden? I tillegg så har vi dette lokale, dette veinettet. Dette jo da en barriere mellom sjø og land. I tillegg det jo et vesentlig forurensningsproblem. Vi har avrenning av forurensninger fra vei og annen akkumulert forurensning I byen, fra plasser og veier. Dette renner I dag stort sett, ja, I veldig stor grad urenset rett ut I fjorden, og så også en del av problemet med Oslofjorden. Vi har også Alneelva sitt utløp. Dere så kanskje den tunnelen som på bildet her, den renner jo da rett ut. Alnavassdraget et av de mest forurensede vassdragene I Norge, nettopp på grunn av dette lukkede veisystemet og lukkede bekker. Og det viktig å på en måte synliggjøre det og se I hvilken grad kan Grønlikaia gjøre dette til noe positivt. Og kaifronten har vært snakket mye om tidligere her. Denne også da en fysisk barriere mellom dette naturen I havet, naturen på land. Jep. Så hva må vi gjøre for Grønlikaia, gjøre for lokal økologi? Ja, vi ser litt her. Vi skal selvfølgelig gjøre noe på energi, bruke lokale energiressurser, varmepumper og så videre, solenergi. Vi har fokus på luftkvalitet, bruke riktig materialbruk, riktig planlegge av utearealene, kombinasjon med varme, sol og oppvarming av bygninger og plasser. Vi har på naturmangfold I havet, det har vi har jeg nevnt, dette med eutrofiering, kloakkutslippene, utslipp fra overvann og veier. Vi har på karbonlagring, muligheter innenfor massivt tre, treplanting biokull, som også kan berike jordsmonn til lokal dyrking. Også
innsats I havet med blå skoger eller planting for rett og slett vekke livet I sjøen igjen også, og så binde karbon. Så jeg tror jeg skal bare bla litt videre for å få sendt stafettpinnen videre også. Men vann I by, engasjement rundt redusert vannforbruk, sirkulær vannhåndtering har jeg nevnt, håndtere og redusere forurensning, også I de omgivelser som rundt I byen som påvirker livet på Grønlekaia, energiproduksjon og lagring, ja, der gikk jeg forbi en. Ja, jeg kan ta neste. Naturmangfold I vann og på land, biodiversitet og så videre. Jeg tror jeg skal, noen som purrer litt her, ressurshåndtering. Ja, jeg tror at her det en del som skal I workshop videre. Dette skal jo dere få jobbe videre med. Kjempespennende. Så takk for meg, Amund. Jeg heter da Amund Schreder og jobber med planlegging I Haveiendom. Jeg skal nå vise et eksempel på hvordan man kan bruke denne metodikken vi har snakket om I dag. Og det jeg har tenkt å gjøre på en veldig lettvint og enkel måte bruke havnepromenaden som eksempel og se hvordan man kan se på havnepromenaden gjennom de fire linsene. Og dette her har vi jo gått gjennom. Vi har det sosiale perspektivet til venstre og det økologiske til høyre, og så har vi lokalt øverst og globalt nederst. Og havnepromenaden da altså det vi har tenkt å se nærmere på. Det noen sånne forutsetninger som kanskje greit å ha med seg for å følge logikken videre I det jeg skal fortelle, men og noe av det som greit å tenke på da at havnepromenaden da skal forlenges forbi Grønlekaia og plasseres da ytterst mot fjorden, som har vært nevnt tidligere. Den skal bygges delvis ute I sjø, skal fungere som en offentlig, som et offentlig tilgjengelig byrom, møteplass og forbindelse, og skal da gå I ytterkanten av Grønlekaia med boligområder på innsida. Så da har vi plassert denne her I midten av dette her lærrettet, som vi kaller det, med de fire linsene rundt. Så spørsmålet da, hvordan kan eller vil havnepromenaden påvirke sosiale og økologiske forhold lokalt og globalt? Det det vi ute etter. Og da, hvor skal vi begynne? Jeg synes det naturlig å begynne med grunnen til at havnepromenaden finns I dag, og hvorfor vi skal bygge mer av den, og det jo det lokale, sosiale perspektivet. En måte å formulere det på jo at man øker tilgjengeligheten til fjorden for Oslos befolkning. Man kunne også fokusert på for bydel Gamle Oslo, og altså, hvis man vil spisse det mer, men det I hvert fall et sånn hovedpoeng med havnepromenaden. Så det da en positiv effekt, men en negativ, på en måte en sideeffekt som man kan se for seg da denne altså intensiv bruk av havnepromenaden og nærheten til boliger kan føre til konflikt mellom de som bruker havnepromenaden og de som bor langs med den, og det jo noe vi kjenner til fra andre områder. Også en negativ sosial økologisk effekt jo dette her med at vi altså all utbygging I sjø vil jo medføre at det blir på en måte mindre fjord, og det som igjen der kan få mindre dagslys for eksempel, så det kan ha en negativ påvirkning for livet under vann. Og dessverre det jo sånn at jo større og bredere og tyngre denne konstruksjonen jo større potensiell negativ påvirkning vil den kunne ha I dette perspektivet da. Men så jo også, som har vært inn, andre har vært inne på tidligere også, dette med at når vi bygger I sjø, så det også et potensial for å gjøre noe positivt for liv under vann. Man kan tilrettelegge for liv under vann. Um,
Og så det på det globale sosiale perspektivet, så det jo sånn at vi avhengig av import, som har vært snakket om tidligere, og arbeidskraft fra andre deler av verden. Og gjennom altså i vårt byggeprosjekt så kan vi jo bidra positivt til økonomier andre steder. Men igjen, dessverre så det jo sånn at det ofte uverdige arbeidsforhold og utbytting av arbeidere og så videre. Så gjennom vår utbygging så det en risiko for at vi bidrar til å opprettholde undertrykkelse og farlige forhold for arbeidere, for eksempel. Også i det globale økologiske perspektivet så jo klimagassutslipp en sånn typisk ting vi må tenke på, og havnepromenaden jo ikke noe unntak. Alle de materialene som går med til å bygge havnepromenaden og transporten av dem også, og utvinningen, vil kunne bidra til klimagassutslipp. Og også sånn her at jo større på en måte den havnepromenaden jamfør det sosiale, lokale perspektivet, jo mer negativ påvirkning har den for det globale utslippene. Så her har vi da brettet ut noen sånne ganske sånn forenklet effekter eller påvirkninger i disse ulike perspektivene, eller linsene som vi kaller dem. Og så da spørsmålet, det noe vi kan gjøre for å forbedre de positive effektene og redusere de negative effektene? Og det det heldigvis. Og det også et poeng med denne metoden, at man får denne oversikten og på en måte kan gå videre og se sammenhengene. Når det gjelder dette her med sosiale, lokale perspektivet, da, så er det jo på en måte en design- og programmeringsoppgave å optimalisere på en måte opplevelsesverdien og rekreasjonsverdien av havnepromenaden, og også dette her med å minimere den potensielle konflikten da, mellom besøkende og beboere. Når det gjelder skal vi se, da var vi på lokalt økologisk. Skal vi se. Jo, her det også en sånn utformings- og materialbruk oppgave på en måte for å optimalisere for liv under vann. Vi har jo muligheter for å bevisst bruke materialer og utforming for å gjøre vilkårene for det som lever under vann bedre. Da. Og så på det sosiale, globale, så det jo ansvarlig innkjøp og etisk handel, krav til leverandører og sånt noe, så vi må bli flinkere her i landet til å passe bedre på det, rett og slett, for at å ta ansvar for på en måte vår påvirkning globalt her også, da. Og i det globale økologiske så det jo sånn at vi kan jo passe på at vi ikke bruker mer materialer enn vi trenger for å oppnå det vi ønsker, da. Og vi kan være bevisst på å bruke minst mulig av de materialene som har de høyeste klimagassutslippene, for eksempel. Så da vi kommet til slutten. En annen ting som interessant med bruk av denne metoden at man kan oppdage koblinger og synergier på en måte både innenfor og mellom disse her ulike linsene og perspektivene. For alt henger som kjent sammen.
Så og jeg tror ikke jeg skal gå, jeg tror ikke jeg har tid til å fortelle noe mer om det nå, men det kan vi jo prøve på når vi har workshop senere I dag. Takk. Ja, takk skal du ha, Amund, og takk til Sia og Thomas også. Det jo et utrolig bredt lærer at dere spenner opp her. Sykt mange utfordringer og tema som smultringøkonomien egentlig, ja, den brede og helhetlige tilnærmingen der, alt det aktualiserer, og det jo bra. Dere som eiendomsutviklere skal ja, ikke bare ha ansvar for å produsere boliger, men nå også ha ansvar for mye vann innbrukerne bruker, og hva vi gjør med kloaken og matavfall og gyteforholdene for laksen og Oslofjordens naturmangfold. Klarer dere det her? Ja, vi skal prøve alt vi kan I hvert fall, og vi tror, og jeg tror at denne metodikken, måten å tenke på, hjelper oss veldig I å få oversikt, og ruster oss bedre til å på en måte veie ulike hensyn opp mot hverandre, og planlegge på en bedre måte, rett og slett. Det veldig bra anslag. Takk til deg.